Dette her Eidsvollsbygningen. Her skjedde det noe veldig viktig og veldig spennende for Norge i året 1814. Og det lenge siden. Nå tenkte jeg dere skulle bli med inn i det spennende huset og høre om den spennende historien hvor 17. mai ble til. Det er et gammelt hus. Du åpner døra. Virker litt den gamle døra. Da skal vi gå inn og høre om det som skjedde inni dette huset. Da skal vi starte inni denne stua rett fram her. Blir dere med meg? Tenk dere, akkurat i denne stua, her, så satt det fullt av menn, 20 stykker, og bestemte at Norge skulle bli et eget land. Tenk at vi hadde ikke vært et eget land, og det ble bestemt i denne stua. Og de sa også at vi skulle lage en grunnlov. Det er regler for det nye landet det, når vi skulle bli et eget land. Og kanskje hadde de vært inne i biblioteket og lest om sånne nye ting som grunnlover. Skal vi gå inn i biblioteket og se? Det er her inne. Og dette synes jeg er det mest spennende rommet i hele huset. For her er det masse bøker, og så er det hemmelige dører her. Ser du de hemmelige dørene? Ok, da har dere sett litt. Ser dere at det er ei der borte? Og en der, to. Og der, tre. Og der er det fire hemmelige dører. Har dere lyst til å gå inn i en av de dørene sammen med meg? Da gjør vi det. Og her er det litt mørkt. Jeg tror jeg må bruke telefonen min for å lyse litt. Oi, oi, oi. Her er det en smal trapp. Dammen bra jeg har lommelykt, så jeg kan greie å gå denne trappa. Ja, litt skummelt er det. Men hvem er det som gikk i disse trappene, tror dere? Det var de tjenerne som jobbet her i huset. De hadde sånne trapper overalt. Og hvis dere ser bort der nå, så ser dere en trapp opp på loftet. Og der bortover går det noe. Og hvis vi ser bortover der, der er det også en gang til en hemmelig dør. Til et blått rom. Men vi tenkte... Ja, og her kom jeg inn i et annet rom. Ser dere at denne døra var hemmelig? Når jeg lukker den igjen nå, så ser dere nesten ikke det hele tatt. Men vi skal da gå til det viktige 17. mai-rommet her i huset. Da må vi gå inn her. Her er 17. mai-rommet. I dette rommet her, så satt det en gang for lenge siden 112 menn, og dem skulle skrive denne grunnloven, reglene for Norge. Og så lurer dere på hvordan det så ut når det var noen her, kanskje. Og det kan vi se på dette bildet her. For her sitter alle de mennene stablet opp rundt her, og så er det en som leder noe her. Og han leser fra det papiret der. Og det er grunnloven. Og her ligger grunnloven. Og den er skrevet på et fremmed språk, på dansk språk, og den er skrevet med en fjærpenn. Og se den fine skriften der. Og her ser vi alle de som var med på å skrive grunnloven. Og der står det Eidsvoll av 17. mai 1814. Dette er det vi feirer på 17. mai. Og det skjedde i
akkurat dette rommet. Og derfor så feirer vi 17. mai hvert eneste år. Fordi alle land som et eget land må ha sin egen grunnlov. Hvor det står hvordan vi skal ha det i det landet. Så tenk dere da at det satt fullt av menn her. I 6 uker var de her på Eidsvoll og skrev grunnlov. Det tar litt tid å lage grunnlov. Og når de var ferdige, så skulle de reise hjem til barna sine og til kona si. Og da gikk de ut denne døra her, og bort her. Og ned denne fine trappa. Den ganske annerledes enn den trappa vi gikk i stad, ikke sant? Se så brei og fin denne her Og kanskje holdt de seg i dette rekkeverket som jeg holder meg i dag. Og da kan vi snart gå ut og feire 17. mai. Det ikke lenge til mai. Da kan vi feire at Norge et eget land med vår egen grunnlov. Ha det bra! God 17. mai!